Hei og god morgen. I dag så skal vi på Universal. Jeg ser som en trøtt katt. Sto opp, eller jeg ligger i senga siden klokka er 7, men jeg sto opp nå. Klokka er sånn rundt 8. Jeg kan vise deg outfiten min. Kjempejentete. Så toppen er fra Urban Outfitters, og skjørtet er fra Nelly, tror jeg. Å herregud, hvor jente ser jeg ikke ut nå? Jeg føler meg litt ukomfortabel, men å bare leve med det, holdt jeg på å si. Nå er vi på Universal. Nå er vi på Universal. Vi har nettopp tatt Simpson Ride, som jeg anbefaler, fordi jeg har vært på Universal før, så jeg har tatt mange av disse. Det er ikke hva vi skal, vi venter på, kan si hva vi gjør her. Sitter bare her, for det er så varmt. Det er så varmt at jeg vet ikke hva vi gjør. Dritkjedelig folk. Synes pappa, vi synes det var dritkjedelig. Vi har tatt den svære karusellen to ganger, fordi den var så sykt bra. Og kunne høre på musikk og sånn. Da satt jeg selvfølgelig på Can I Get More Stronger? Så nå skal vi hjem, og så skal vi feire bursdagen til farfar i dag. Så nå skal vi ikke spise biff. Nå har klokka blitt snart 11, og vi kom egentlig nettopp hjem fra å ha spist middag. Jeg filmer ikke det, fordi det er dritkjedelig hvis dere spiser, og så bare blir jeg som etter at jeg blir sur, og så er det sånn. Så i morgen så tenker jeg, jeg står mellom å dra til Disneyland, eller være her og slappe av, så hvis det blir fint vær, så har jeg bestemt meg selv for at da er jeg her. Fordi hvis det er sykt fint vær i morgen, så tenker jeg egentlig bare å ligge og sole meg her. Tror jeg egentlig ender med at jeg drar, eller er her uansett, fordi jeg har liksom ikke synssykt stort behov for å dra til Disneyland egentlig, fordi så nå er jeg så sykt mett at jeg bare skal legge meg, tror jeg. Klokka er som sagt snart 11, og jeg pleier å legge meg sykt tidlig om dagen, så I'm an American girl in this sweatshirt. Bye! The clock is 8 past half 10 over halv 10 på kvelden. Oi, det er lenge til snart, kjente jeg. Jeg har fått redigert den vloggen som dere ser før den her. I morgen, som sagt, faen, sant. Jeg må pakke. Okay, so this is what's happening. I have to pack my bags because tomorrow we're leaving to Marco Island. So I have to like chop, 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 do my shit, you know? Then I have to brush my teeth, make my thumbnail, and then I have to go to sleep. Maybe watch a little bit of YouTube before I go to sleep, but that's it. Vi kan lage en liten sånn speedmontage på at jeg driver pakker nå. Jeg setter i gang denne montasjen av jeg som rydder og steder, pakker mine saker, og så måste jeg kanskje quitte. Og mest sannsynlig så måste jeg quitte. Bye.
kommet til Marco Island. Og vi har kommet til da hvor tante, onkel min og farmor og farfar skal bo, og vi skal ha et annet hus, eller et eget hus. Så nå venter vi på å få adressa ditt, og tenker jeg at jeg skal hoppe rett i bikini og sole meg. Klokka er 14:15 da, så jeg vet ikke hvor mye jeg får sola meg nå, men... Jeg føler meg så ekkel i dag, det er helt sykt. Jeg føler meg bare sånn... Not good, you know? Not good at fucking all. So I'm here, sitting here in my beautiful car. It looks pretty beautiful here. I hope I can like swim in the ocean or something. Shut the fuck up. Just take a swim, you know, jump right off my bed and into the water and just like swim like a mermaid or something. Nå har ikke jeg snakket med deg på en stund, men det kan se ut soverommet mitt. Vi har ankommet, det har vært litt greier. Vi har badet, vi har vært på butikken. Nå her er rommet, rosa, jentetøy. Og så har jeg klærne oppi her. Man sier hva sitt jenterom er jo enda bedre, det er jo verdens jentete jenterom. Oh, you pink beautiful motherfucker. Det er beach vibes da. Og så her ute vet du, husker jeg jo. Så, faen. Vi går ned der. Så er bassenget her. Det er veldig, veldig, veldig møkte, som er veldig teit. Følger ikke med solstoler eller noen ting. Så når vi kom, så var bassenget fullt av møkte, skal bare si. Det er masse blader, masse alt. Pappa tok tak. Og fisket opp alt nesten, så det er masse smått igjen. Og det er litt irriterende at det ikke er solstolet heller, fordi you know I gotta get the tan. Nå skal vi snart grille, så jeg tenkte dusje. That's all, you know. Det er litt irriterende med sånn, vi har sånn myggnetting her. Der ligger det en gammel bademattrass, jeg skjønner ikke helt takk for den, liksom. Men nei takk. Så er det mamma så røkstel, lett. Jeg vet heller ikke helt hva jeg skal gjøre med GoPro'en min, fordi denne streiken driver piper og piper og piper og piper, så jeg får se hva jeg gjør med det. Men i morgen skal vi i hvert fall på stranda, tror jeg. Det er en strand rett ned der. Men sykt bra, fordi det er bassenget her. Nå er det bare mamma, pappa, han sier høy og som bor i det her huset. Det blir jettemys. Mamma. Ja? Det er jo ikke lov til å røyke her. Nå har jeg, eller bare jeg, gått hjem til der vi bor. Vi var på middag hos, dere skjønner familien. Når jeg sier familien to, så betyr det pappa sin bror og hans familie, altså fetter og kusin og tante og onkel. Nå hadde jeg egentlig tenkt til å redigere thumbnail. Chille, klokka er 9:30. Jeg tar sånn 2 minutter å gå. Det er seriøst 100 meter sånn bort, også i en annen gate. Det er så sykt gøy å ha leid hus og gå i gatene, for du føler seriøst du bor der. Og det er sånn, jeg kommer hjem etter stranda, går inn på rommet sitt, gjør det du gjør liksom i Norge, bortsett fra at du har et basseng her da. Det er det ikke, det er ikke jeg hjemme. Greia er det at i morgen så kommer vi til å klage litt på det huset her, fordi dere skulle bare ha sett huset familie nummer 2 har. Fytti faen. Det ser ut som et 10-stjerners, ja det heter vel kanskje 5-stjerners hotell da. Herregud, det ser ut som sånn svenske Hollywood-fruerhus, sånn sjukt. Og vi har en sånn, ja, middelmådig hus. Litt irritert, fordi farmor har jo bestilt disse to uvitende om at det ene var shit i forhold til det andre, på en måte. Jeg klager ikke, jeg sier liksom ikke at... Altså, vi er heldige som har et sted å bo, det er ikke det jeg sier. Det er ikke alle som har hjem, ikke alle har penger eller tid til å dra på ferie, men i forhold til hva farmor har betalt for det her da, så er det ikke liksom top notch for det vi skulle ønske. Vi skal klage litt i morgen, vet ikke om vi skal bytte hus eller hva det blir til. Men ja, det eneste jeg har å klage på er at jeg synes ikke møkket det her. Det er liksom sånn, det var ikke rydda før vi kom. Jeg tenker egentlig vi ses i morgen på stranden her, litt sånn der. Nå er vi på enda et nytt sted, fordi som sagt, som jeg sa i går, litt sånn, det var, så synes ikke jeg personlig, pappa, og jeg vet ikke hva han sier hva, tenker jeg. At det vi bodde på var litt sånn møkkete, og jeg forklarte det i går. I hvert fall, vi har i hvert fall flyttet litt lengre 2 gater bort. This is amazing, I think so. I'm gonna show you my room. Så, jeg har dette. Med 2 senger, veldig unødvendig. Og selvfølgelig, som han sier hva, dobbelt seng. Det må jo være likt dette. Mm. Her er planen å være en uke. Vi skal ikke flytte mer nå, håper jeg, for da, det gidder jeg ikke. Hvor skal vi spise igjen i dag, da? Hallo, Osvar da. Hvor skal vi spise? Det driter jeg i seg. Vil du at det her skal komme ut av deg på YouTube? Hooters! Hva synes du om damer? Driter. Nei. Her ser det hvertfall ut sånn på kjøkkenet. Et lite overview of this beautiful house. I think it's very beautiful. Så her. This is the... Ja, basseng. Og så sjekker jeg det, ser ut som at vi er i Hawaii. Det er... Og med en hengekøye. Jeg er fornøyd i hvert fall, men greier det at bassengpumpene funker ikke i bassenget, så det er litt ekkelt. Da får vi ikke rensa
Batinge. Otherwise, we're gonna eat at Hooters tonight, and it's gonna be amazing. I dag så var vi egentlig bare på stranda, sjekket ut dem. Filmet jeg ikke det, fordi det har ikke vært beste stemningen av heimen i dag, etter at vi måtte bytte hus og alt sånt. Jeg har egentlig bare tatt og ikke filmet en dritt, egentlig. Så nå vil jeg bare oppdatere dere på at vi har flyttet, og at vi skal ut og spise i kveld. Jeg tror ikke jeg tar med kamera da. Så nå skal jeg bare fikse det rønnereiret her, som helt gult og jævlig. Blir det hver gang jeg i sånn solrik land uten lille sjampo.